jag reiker hvor alle printerne mine Ja, printere her og printere der Ser jeg et godt tilbud, klar jeg ikke la være Jeg kjøper printere som andre kjøper klær Vet ikke hvor alle printerne Har noen sett min nye printer? Jeg hadde den her I stand En engangsprinter fra hjulet Packard Jeg skulle skrive ut noen greier fra Morrablad Jeg hadde funnet fram papir Og riktig type blekk Men uansett hvor jeg leter Her og blir printeren vekk Jeg aner ikke hvor alle printerne mine Ja, printere her og printere der Ser jeg et godt tilbud, klarer jeg ikke la være Jeg handler printere som andre kjøper klær Vet ikke hvor alle printerne Har noen sett min nye printer? Ja, hvor kan den være, mon tro? Har jeg allerede kjørt den på gjenbruk? Eller slått den ut I do? Jeg vet ikke om den slags finnes Men I tilfelle ønsker jeg meg det En 3D-printer jeg kan bruke Til å skrive ut nye printere med I 3D Det hadde vært noe, det hadde vært noe